Da skal vi lære hvordan vi kan løse ligninger. Ligninger kjenner vi til fra ungdomsskolen når vi skal repetere litt av de hovedreglene, og så skal vi gå litt videre. En ligning, det ligger i ordet hva det er for noe. Det er noe som er likt noe annet. Og det viktigste med en ligning, det er likhetstegnet. I ligning så er det sånn at det som står på venstre side av likhetstegnet, det skal alltid være nøyaktig likt det som står på høyre side av likhetstegnet. Vår oppgave er som regel å finne ut hva er en ukjent, som for eksempel x. Hva for et tall som tilfredsstiller den ligningen? Hva for et tall kan vi finne for x som gjør at det uttrykket som står på venstre side er likt det som står på høyre side? Vi har noen regler som vi kan bruke når vi løser ligninger. For det første så kan vi legge til eller trekke fra det samme tallet på begge sidene av likhetstegnet. For eksempel vi kan plusse på 2 her, men da må vi plusse på 2 på denne siden også, for det skal alltid være likt. Vi kan multiplisere eller dividere med det samme tallet på begge sidene av likhetstegnet, dersom tallet ikke er 0. Og vi kan flytte et ledd over på andre siden av likhetstegnet, dersom vi samtidig bytter fortegn på leddet. Vi prøver. Når vi løser den ligningen, så det første vi gjør, det er å prøve å samle alle de ukjente på den ene siden, og alle tallene på den andre siden. Og her kan det være greit å flytte 4x over på venstre siden, og vi kan flytte 7-tallet, eller minus 7, over på høyre siden. Så står det 5x minus 4x, for når vi flytter over på venstre siden, så må vi bytte fortegn. Det er lik 2, og ikke minus 7, men pluss 7. For vi bytter fortegn på det også. 5x minus 4x, det er lik x, og 2 pluss 7, det er lik 9. Og vi fant svaret. X er lik 9. Det betyr at når x-en er lik 9, så vil det uttrykket som er på venstre siden her, være nøyaktig likt det uttrykket som er på høyre siden. For å teste det, så kan vi sette prøve. Setter prøve. Da regner vi ut hvilket tall vi vil få fram på venstre siden hvis vi setter inn 9 i stedet for x. Venstre side. Da får vi 5 ganger 9 i stedet for x, minus 7. Det er lik 45 minus 7, som er lik 38. På høyre siden så får vi 4 ganger 9 pluss 2, som er lik 36 pluss 2, som er lik 38. Og vi ser at det tallet vi fikk på venstre siden er lik det tallet vi fikk på høyre siden, som betyr at løsningen vår er den rette løsningen. Noen ganger så har vi ligninger der den ukjente kommer i nevneren på en brøk. Da er det et par ting vi må passe på. For det første så betyr det at det er noen verdier av den ukjente, noen tall som vi kan sette inn for den ukjente, som ikke gir mening. Det vil si, hvis x-en er 0, eller hvis nevneren blir 0 for et tall, så betyr det at den brøken gir ikke mening, og da gir ikke ligningen mening i det hele tatt. Og da ser vi med en gang at det tallet som x-en ikke kan være, som ikke kan være løsning på den ligningen, det er 0. Da kan vi ta det vekk med en gang. I denne ligningen så har vi brøk på begge sidene. Og når vi har ligning med brøk, så kan det være greit å prøve å bli kvitt brøken med en gang. Fordi vi husker at vi kan utvide ligningen, vi kan gange ligningen med just hva vi vil, så lenge vi gjør det samme på venstre siden og høyre siden. Og da trenger vi å finne fellesnevneren. Fellesnevneren for alle brøkene i denne ligningen, den ser vi, den må være 6x. For det er 2x her, og 3 og x der. Da kan vi utvide hele ligningen med 6x. Vi skriver det på den måten. Det betyr at vi ganger venstre siden med 6x, og vi ganger høyre siden med 6x. På venstre siden så har vi 2 ledd. Da må vi gange begge 2 leddene med 6x. Det står 1 over x ganger 6x pluss 2 over 3 ganger 6x.
er lik 4 over 2x ganger 6x. Og da har vi hele tall ganger brøk, og vi kan forkorte med en gang. Hele tall ganger brøk, da ganger vi det hele tallet med telleren. Her står det egentlig 6x delt på x, men den kan vi forkorte vekk med en gang. Og det står 6 pluss, her står det 2 tredeler ganger 6x. Vi kan forkorte vekk 3 mot 6, og da står det 2 igjen. Det vil si 2 ganger 2 ganger x, som er 4x. Og her kan vi forkorte vekk x-en med en gang. Og vi kan forkorte vekk 2 fra den, så det står 3 der. Og 4 ganger 3, det er 12. Da har vi en ligning uten brøk, som vi klarer å løse. Da samler vi det ukjente for seg, og alle tallene for seg. 12, og vi flytter 6 over, da bytter vi fortegn. Minus 6. 4x er lik 6. For å finne ut hva 1x er, det er det vi er på jakt etter hele veien, så kan vi dividere med 4. Men hvis vi dividerer med 4 på venstre side, så må vi gjøre det på høyre side også. Da står det x er lik 6 firedeler, som er det samme som 3 todeler. Og det er svaret vårt. Da kan vi se med en gang også, det bør vi sjekke når vi har sånne ligninger. Er det svaret vi kom frem til, er det et av de tallverdiene som vi ikke kunne bruke som løsning. Det er det ikke i dette tilfellet, så da kan vi fortsette å bruke x lik 3 todeler som løsning. Det er løsningen vår. Et nytt eksempel. Her har vi også 2 brøker på venstre side, 2 på høyre side. Og vi finner fellesnevneren og utvider med fellesnevneren med en gang. Aller først så sjekker vi forresten om det er noen verdier av x som gir 0 i nevneren. Og det ser vi at her er det x-en kan ikke være 0, fordi hvis x-en er 0, så får vi 0 i nevneren her også. Og vi får det her og her. 3 nevnere faktisk. Dele på 0, det er tull, det går ikke an. Fellesnevneren, den er 6x i dette tilfellet også. Og da utvider vi hele ligningen med 6x. Og hva får vi da? Jo, x minus 1. 2x deler ganger 6x. Pluss 1 over 6x ganger 6x. Den er lik 1 tredel ganger 6x. Minus 1 over 3x ganger 6x. Og det kan vi regnskrive. Her kan vi forkorte vekk x med en gang, og vi kan forkorte vekk 2, og det står igjen 3 der. Det vil si 3 ganger x minus 1. Her kan vi forkorte vekk 6x med 6x, og det står igjen 1. Lik. Og her står det, kan vi forkorte vekk 6 mot 3, og det står igjen 2, altså 2x. Og her forkorter vi vekk x-en, og vi forkorter vekk 3 der, så står igjen 2. Alltid når vi utvider ligning med fellesnevneren, så blir vi kvitt alle nevnerne. Og vi slipper å regne mer med brøk. Dette uttrykket er 3x minus 3 ganger inn i parentesen pluss 1 lik 2x minus 2. Og da kan vi samle alle de ukjente for seg. 3x minus 2x. Vi flytter 2x over på venstre side, og da bytter vi fortegn. Og på høyre side står det minus 2, og vi må flytte over de tallene som ikke vi har fått med. Minus 3, det blir pluss 3 når vi flytter på andre siden. Pluss 1, det blir minus 1. Og her står det 3x minus 2x, det er jo x. Og her står det minus 2 pluss 3 minus 1, det er jo 0. Og da har vi ikke løst ligningen. For her ser vi at den verdien x lik 0, den gir oss 0 i nevneren. Og det betyr at siden det var den eneste løsningen jeg fant på den ligningen, så kan ikke vi bruke den løsningen. Og svaret på denne oppgaven, det er at ligningen har ingen løsning. Og det setter vi 2 streker over.